Mitt anliggende at vi må få tilbake dialogen, debatten, diskusjonen i det offentlige rom. Jeg hører Charlotte sier at hun aldri vært borte i lignende, eller trangere rom, heller i det vitenskapelige, i det medisinske miljøet. Altså det ingen motstemmer. Og jeg vet vi kommer til å få en veldig interessant samtale om dette, og jeg synes det utrolig viktig at vi har den. Fordi vi mangler motstemmene, vi mangler nyansene og de andre perspektivene i den offentlige, trange offentlige diskursen som nå. Så jeg gleder meg. Takk skal du ha, Liv. Så da må vi begynne med deg, Charlotte, og få litt informasjon for dummies, for å bruke det uttrykket. Gjør det enkelt og forståelig folkelig, det jo du god til. Og mitt første spørsmål til deg jo, hva et virus generelt, og hva dette viruset? Ja, dette et helt vanlig virus, men det nytt. Og for å si det sånn, det at det skal oppstå nye virus som vi ikke har møtt før som mennesker, da, det noe vi forberedt på. Det noe vi veldig godt forberedt på. Og det en egen diskusjon som vi ikke skal inn på her, men vi får stadig flere av disse pandemiene på grunn av den måten vi lever på, den måten vi produserer for eksempel mat på. Og det en egen diskusjon som har vært helt totalt fraværende, i hvert fall det store og hele. For hvis vi virkelig hadde lyst til å unngå disse store pandemiene, så gjorde vi noe med det. Altså at virus hopper fra andre arter til mennesker. Men det skal jeg ikke ta mer om her, men det klart at det det grunnleggende hvis vi vil stoppe store pandemier. Men så det sånn at hele tiden virus vi jo bare en art. Virus og bakterier, det overalt. Det utvikler seg hele tiden. Det ligger langt foran oss hele tiden i utvikling. Altså de endrer seg hele tiden. Plutselig så kom det dette viruset, som da vi hadde ganske lite immunitet for. Og det betyr at vi har ikke møtt så mange lignende virus før. Og det var veldig klart for et år siden, at her har vi et nytt virus. Det ikke spesielt farlig. Jeg vet at det ikke så populært å si det, men det ikke spesielt farlig. Men det selvfølgelig alvorlig. Noen blir alvorlig syke, og det helt forutsigbart når det kommer et nytt virus. Det visste vi for et år siden. Og da vi visste også at det smittet ganske kjapt, som luftveisvirus ofte gjør. Og det betyr at det var ganske liten sjanse for å liksom kunne slå det ned, eller sånn som man klarer for eksempel med Ebola, det et veldig farlig virus, det klarer man å isolere, for det så farlig at det på en måte dør ut. Dette viruset var det helt klart for et år siden kom til å gå verden rundt. Et lite sjekkspørsmål, fordi at du har snakket om pandemi, og du har nærmest godtatt at dette ordet brukes på det viruset som går nå, og som har gått i et år. Men det egentlig riktig å kalle dette en pandemi? For vi vet jo om svartedauden, som hadde en helt annen dødelighet. Det har jo vært et par andre SARS og Ebola, som hadde også mye større dødelighet, men det spredde seg jo nesten ikke. Så det jo en åpenbart en kombinasjon av spredning og dødelighet, som man i begynnelsen trodde skulle bli veldig høy. Det ble snakket om mange prosenter og 10%, så jeg også. Mens i realiteten så har det blitt omtrent som en influensa. Så vil du si litt om dette med begreper og definisjoner? Det riktig å kalle det en pandemi, egentlig, i et historisk perspektiv? Ja, dette et veldig viktig spørsmål, fordi det blandes. Altså, det som saken at man har nå tilpasset definisjonen av pandemi til at dette en pandemi, for å si det enkelt. Opprinnelig, og da snakker jeg om før svineinfluensaen for 10 år siden, så hadde pandemidefinisjonen med seg et alvorlighetskriterium.
Det har det ikke lenger. Og det vil si at man sier at du har en epidemi når du har et utbrudd av en ny sykdom i et område, og så har du en pandemi hvis den er over flere områder i verden. Opprinnelig så kan du tenke deg det at det var en viss sånn logikk i at hvis det flyttet seg fra en verdensdel til en annen, for eksempel et virus, så var det en svær sak. Hvis du tenker at det var liksom i karavanenes tid. Nå liksom ikke det så oppsiktsvekkende. Jeg husker godt da svineinfluensaen kom, hvor det var sånn big deal, kom fra Mexico til USA. Vel, altså det var en flytur det. Sånn at disse definisjonene er jo viktige. Jeg tenker, etter dagens definisjon så er dette en pandemi. Men det betyr ikke at den er alvorlig. Men man bruker det som er alvorlig. Så at når jeg sier at ja, vi har en pandemi, så er det fordi at etter den nåværende definisjonen som WHO har av pandemi, så er det bare rett og slett et nytt virus som sprer seg over store deler av verden. Og det gjør det. Så, men det er altså ikke... Men det du sier, Charlotte, nå bryter jeg bare litt inn, fordi at for å få med alle, det her med at vi nå har definert oss opp et hjørne på en måte. Vi har sagt at dette er en pandemi, og det gjør da det riktig å gjennomføre veldig strenge tiltak, egentlig opp mot den gamle definisjonen av en pandemi, kanskje. Hvordan henger dette sammen i ditt bilde? For å si det sånn, det er ingen grunn til at, altså, for min del, vi kan godt bruke den definisjonen, men det er ingenting i den definisjonen som tilsier disse tiltakene. Igjen tilbake til svineinfluensaen, som da var den første hvor man brukte denne definisjonen. Så var det ikke snakk om å sette i gang med sånne tiltak som dette. Det var masse hysteri og tvangsvaksinering omtrent i Norge og sånn, og mye jeg kan si om det. Men man var ikke inne på en gang å gjøre det man gjør nå. Ikke i Kina, ikke noen steder. Ikke sant? Sånn at dette er noe nytt som har kommet nå. Og det, hva som er grunnen til det. Altså, hvem som ble mest redd, det tror jeg det er en egen avhandling som må skrives, fordi at hvis man går tilbake til januar-februar, så må jeg si at altså, jeg jobber mye med Kina, og med kolleger der, så jeg fulgte jo med på dette viruset, var jo fullstendig klar over at her måtte man være obs, ikke sant? Norske myndigheter var fullstendig laid back, Europa var helt... Dette var noe som skjedde i Kina, Trump var ganske laid back. Og så plutselig så skjønner man at dette her ikke bare kommer til Europa, men allerede er i full spredning. Og så oppdager man jo da at man overhodet ikke er forberedt. Til tross for at dette her var helt forutsigbart at man ville få et sånt virus. Hva trenger man da? Jo, man trenger at det er utstyr, ikke sant? Man trenger at det er kapasitet, man trenger at det er intensivkapasitet. Altså dette med overbelastning av helsevesenet, det dreier seg bare om hvor mye kapasitet har det i utgangspunktet. Ja. Norge, Italia, Storbritannia, USA, vår del av verden, vi har lagt opp til et helsevesen med veldig få senger. Et unntak, Tyskland. Så hvis man så i begynnelsen, så var det ikke fullt så kritisk der. Altså, vi har nesten hele tiden fulle intensivavdelinger til etter vanlig drift. Der ligger det folk som har vært til operasjoner og har vært forskjellige ting, ikke sant? Hvis det er fullt, og så kommer det noe nytt, som ikke er så fryktelig mye, så selvfølgelig for de som sitter inne på intensivavdelingen, så føles dette voldsomt. Men svaret er jo selvfølgelig å si at hvis vi skal leve i en verden med denne typen nye utfordringer som kommer til å komme, så må vi passe på å ha nok kapasitet på sykehusene. Ja. Ikke stenge hele samfunnet. Ikke sant. Så det har blitt en budsjettledet utvikling av kapasiteten ved sykehusene, kanskje? Det er en villet utvikling som vi har. Altså, ganske tidlig her så uttalte jo Høie at men vi kan jo ikke ha ledige intensivsenger til vanlig. Jo, selvfølgelig kan vi det. Akkurat som vi kan ha et militære, eller vi kan ha en brannbilstående eller sånn. Ja. Men det som undrer, hvis jeg kan komme inn, det som undrer meg veldig da, i hele dette løpet her, er at jo mer vi vet om viruset, om hvem som er mest utsatt, om hva som faktisk virker, og sånn, jo rarere blir det for meg at vi gjør det stikk motsatte, omtrent. Jeg forstår ikke, jeg klarer altså ikke å se noen logisk sammenheng mellom økt viten, tall,
hvordan dette oppfører seg, hva som kommer frem av forskning på at lockdown faktisk ikke fungerer i det helt, har ikke noe effekt. Og nå liksom utreder altså myndighetene muligheten altså for å få endret loven i Norge til å innføre portforbud, som ikke har vært brukt siden liksom, vi var okkupert. Så det liksom en sånn merkelig logikk, eller ikke-logikk vil jeg si, i håndteringen av denne krisen, for nå det jo mye mer en helt annen krise enn et viruskrise. Det jo en samfunnskrise, det jo en i ferd med å bli, skal jeg si, masse altså folk mister jobbene, og det konkurser, så det liksom krise på mange andre områder. Men tiltakene liksom helt sånn, stemmer jo ikke. Jeg veldig undrende til det, og at det kan liksom gå gjennom uten at en journalist eller opposisjon på Stortinget stiller et helt åpenbare spørsmål rundt dette her da. Så det en merkelig å sitte og se på, må jeg bare si. Jeg undrer meg veldig. Altså det Ja, Charlotte. Altså en ting, vi nevnte pandemidefinisjonen i sted, en vesentlig side ved at WHO som sier fra at nå har vi en pandemi, da kan man sette i gang nødproduksjon av vaksiner, og legemiddelselskapene blir ansvarsfrie. Så det var en vesentlig bit i 2009, at da kunne man sette i gang produksjon av vaksiner, og landene overtok ansvaret for eventuelle bivirkninger. Og nå har vi jo fått, siste tallene jeg så var 29 dødsfall etter vaksinasjon blant gamle mennesker. Og det var en representant for legemiddelindustrien i en debatt på NRK for et par dager siden, tror jeg, eller om det ikke var i går, som sa at dette var skrøpelige mennesker, og jeg føler en sånn urovekkende disrespekt for disse menneskene, for det at uten den forstyrrelsen inn i systemet, så jo dette mennesker som kan leve litt på kanten ganske så lenge, før de bikker over og går hen. Men her kommer det da inn noe som såpass sterkt, at nå på kort tid så det da 29 som har dødd like etter at de har fått vaksine, og derfor det tilknyttet vaksinen, og så har det rullet tilbake og snakket om 85 år, jeg har hørt 80 år. Hva det som skjer akkurat det her, Charlotte? Bare for å fortsette litt der jeg var i sted, så det klart at det som, hvis man har fulgt den debatten som jeg selvfølgelig har gjort fra januar, februar, mars, så det klart at en av grunnene, hvordan kan man få logikk i hva som har skjedd, du sier Liv, hvordan, dette ikke logisk, det at fra begynnelsen bestemte man seg for at det var bare en vei ut av dette, og det var at alle ble vaksinert. Og dette kom veldig tidlig, det kom fra topphold, også fra Norge jo veldig involvert i den internasjonale vaksinestrategien og har vært med på mye av det. Vi kan ikke ta hele den diskusjonen, men man startet veldig tidlig ut med å si at den eneste veien ut av dette var vaksine. I stedet for å si at nå prøver vi å håndtere dette her. Vel vitende om at en vaksine, trygg vaksine, vanligvis tar ganske lang tid på å bli utviklet, sånn at det å skulle rettferdig at liksom stenge ned samfunnet til alt bra, og så, eller til vaksinen kommer å ha vaksinert hele jordas befolkning, har jo vært en veldig urealistisk tanke, men selvsagt ganske gunstig for noen at man holder på med den tanken. Men for underveis her så har man nemlig endret en definisjon til, og det definisjonen på flokkimmunitet, såkalt flokkimmunitet. For dette jo slik at det kommer hele tiden nye virus, eller endringer av virus. Det det som skjer hvert eneste år med influensa, med alle de andre tingene. Hva som skjer da? Og da skjer det at noen blir syke, noen får en vaksine som delvis virker, og til syvende og sist så har det nådd et nivå av immunitet i befolkningen som gjør at det viruset tilpasser seg eller blir mindre farlig og så videre. Sånn går det hele tiden, sånn at vi vet at det den normale måten at du får
en såkalt flokkimmunitet. Og det er mange diskusjoner om det, men underveis her, i tidlig høst, så ble den definisjonen også endret til å si at flokkimmunitet er bare noe vi diskuterer i forbindelse med vaksiner. Veldig, veldig underlig ut fra mitt ståsted, og akkurat det i høst var jeg med på et sånt alternativt forsøk på motstemme til den vanlige, eller den pågående liksom, måten å diskutere dette på, og da, hvor vi også snakket om flokkimmunitet. Vi snakket ikke om at ting skulle bare gå out of hand, liksom. Vi snakket om at vi skulle behandle dette som man alltid behandler. Det er jo det som befolkningen i bunn og grunn er orientert mot. Det er jo sikkerhet mot å dø før tiden ved en ubehagelig virus. Men det ble altså endret definisjonen i WHO. Jeg tror de fleste av oss har et screenshot av den endringen som skjedde i høst. Nå til Grunnloven, som har da to sentrale bestemmelser her. Det ene er Grunnlovens paragraf 92, hvor man skal respektere menneskerettighetene. Og den andre er paragraf 113, hvor man kan også gripe inn overfor menneskerettighetene. Vær klar over at dette her dreier seg om en avveining mellom enkeltindividet, altså menneskerettighetene, og samfunnet som sådan. Og hovedbegrunnelsen er jo også, som det fremgår av definisjonen i smittevernlovens paragraf 1.3, nummer 3b, at man kan da gjøre det hvis den kan få stor utbredelse av sykdom, blir en vesentlig belastning for folkehelsen. Så det er altså folkehelsen som Charlotte er inne på, som er hovedbegrunnelsen.